SV-leder Audun Lysbakken, Per Sandberg er ferdig som fiskeriminister. Hva tenker du om det? Jeg mener det er klokt av Per Sandberg å trekke seg sånn som denne saken har blitt. Så er jeg samtidig veldig opptatt av at dette ikke skal bli en avledningsmanøver fra regjeringen. Per Sandberg må ikke bli syndebukk for en manglende sikkerhetskultur i regjeringen som helhet. Denne saken svekker Erna Solberg. Denne saken er ikke over, og det er fortsatt mange ting vi trenger svar på og kommer til å grave videre i. For svarene SV har fått fra regjeringen,